오늘 할 때 신발을 Ja, vi kaller på det neste torsdag. Når det er bare 2 timer igjen til det blir mørkt. Så den der dyste turen din går. Ok, neste gang. Kom på den litt sent. Ikke legge det på Facebook. Jo, det her går på Facebook. Det er dokumentasjon av turen. Men du var jo opptatt av andre ting. Pappa er som vanlig sånn impulsperson. Så med en gang vi kommer til døra, så skal vi gå 10 minutter lenger. Så har jeg dratt klokka 2 feita. Ny fise han? Det jeg innrømmer at jeg skulle ha lest og planlagt før, men det var det som skjedde nå, at jeg lest faktisk da i hytteboka, så at den som var her nyttårshelga, de gikk tilbake via Snøheim, og da fikk jeg den ideen. Og det er en ikke veldig mye lengre tur, men det blir litt sånn på kanten nå. Vi kommer ned i mørket, og vi ønsker ikke det. Så vi tar denne fine turen her ned. Neste gang blir det om snøen. Yes.